Gjør du den? Ja, jeg ser den. Kom på meg. Han står nede i busskassa. I retning rett sør fra meg. Nå går han. På Nå andre, kommer andre han. siden av veien Nå her? kommer han. Nei, i skauen. Han kommer gående ut nå, på sletta. Ser du den? Diger elg med horn. Nei. Rett sør for meg. Vanskelig er det å Ja, se. der har jeg sett. Det er ikke en elg. Hjort. Bra. Skal vi gå ned og ta den opp? Og tenne bål og grille? Det har jeg lyst til å ha deg med på nå. Det er sånn morsomhet. Hvis du splitter den opp, så henter jeg sticks. Ta kniven din. Hvor ligger den da? Der du skjøt den nå. Ja, det sier seg selv, men hvor var det? Her er den. Skin and quarter. Ja. Så tar du med hovedsakelig kjøttet, men du kan også ta med litt av det fett og sur. Guts. Steak. Fat. Ikke ta med guts. Bones. Steak med bones. Bones kan du ta for å lage fiskekrok, og for å lage kniv og bone knife. Sånn. Og så kommer du på meg her, ja. Og så har du kniv. Får du tatt bark? Så skal jeg spikke pinner av Tess. Så vi får grillpinner. 1 bark, eller 2 bark trenger vi. 2. Ligger på bakken. Ja. Og da har jeg spikket en, kan vi se, sharpen stick. Kan du droppe syset åt meg? Ja. Sånn. Har du leddersett på deg også? Nei. Bare sy. Skoene mine og føka. Ja, men faen da. Hvor... Da har jeg lagt en stikk til deg. Mens du syr, så tar du opp den stikken etterpå. Damage to assault boots. For assault boots, da må jeg ha ledder for å sy, må jeg ikke det? Jo. Ja. Så skal du finne et stelle vi kan lage bål. Bare skal ta med pinnen, sharpen stick. Sharpen stick, ja, for den skal du ha kjøttet ut på. Så kan du finne et stelle der du tenker det er trygt å brenne bål. Gå på andre siden av da, litt mot basen oppe i skauen der. Ja, eller oppi her da. Oppi her er det fint. Vi bør ha ikke vært koselig med litt utsikt da. Ellers kan vi bare sitte inn i skogholtet her. Her? Her sånn cirka? Ja. Ja. Greit. Sånn. Og så må jeg se. Og der. Firebase. Der. Prøv å se meg nå. Er det mulig å se meg her, liksom? Nei. Ikke sjans. Deir Aug. Den er jævlig bra ut. Har du en... Nei, der har vi bark. Sånn. Da skal det gå an.
Sånn. Da kommer du hit med sharpen-sticken din. Og kjøttet. Slenger du ut en kjøtt til meg også. Kommer du? Mm. Det blir fortere der, for hvis folk ser røyken, så kommer de. Så må vi bare grille bort. Få en kjøttbit da. Lagt den her. Takker. Kos. Koselig? Mm. Det er ganske lang tid å grille den. Oi, reiste jeg meg opp nå. Roast. Må begynne på nytt etter roasten nå, eller? Ja, ja. Du fortsetter å rulle opp. Det var en bukk, en sånn rådyrbukk. Mm. Nei, ikke hjort, tror jeg det var. Mm. Da skal det... Jeg håper den ikke blir for hot, da. Sånn. Hvor lenge skal du steke den da? Kan du gjøre den nå? Ja, da tar du den i hånda. Tar den først på kropp. Opp. Og så svapper du den. Ja, den er for varm. Jeg vet ikke Ha hva den ut i bagen da. Ja. Spise senere da. Ja. Skal vi løpe og så legge inn noe Ja. av det vi fant? Ja, og så når vi kommer litt oppe her, skal vi snu oss og se hvor langt unna vi faktisk kan se røyken. Jeg ser bare ryggsekken bak meg når jeg flyr. Ja, ja. Nå på toppen av fjellet der, kan vi se, hvis jeg snur meg nå da. Ja, vi ser ikke røyken herfra, faktisk. Nei. Ok, da er det ikke så revealing da. Å. Skal vi ta bort fi-merket der, eller? Ja. Det er ikke noe fia lenger. Dårlig med det. Det var zombier da. Mm. Nei, jeg ser ikke noe røyk her. Døra er åpen, eller var den åpen der? Ja, jeg åpnet den der. Ja, for jeg lokket den når jeg gikk ut. Men jeg gikk ikke ut den inngangen, kanskje. Ok. Jeg gikk ut foran. Men var det noe med noe sånn ID-kort du skulle levere for å få noe quest da? Ja, 10 ID-kort eller noe sånt. Ok, Hvor mange ID-kort har du da? 5. Ja. Du må levere 10 ID-kort til han der som du leverer Jack Danielsen til. Ok. Vet ikke om jeg har fått det mission en gang, ja. Og det er det første du får, tror jeg. Hva heter det? Jeg har bare terminal, debut, putting down routes, we professional hackers. Hack the crates, Nei. set to contain. Ingen av dem. Det har vi ennå ikke gjort, hatt sånn der keycard hack. Det er enda bedre enn nøkler igjen.
Hvordan går det opp, Du ja? får kjøre du da. Ja, jeg som har båtførerbevis. Ja. Set code. Hæ? Ja. Deilig da. Set code. 2320. Sånn. Right loader. Ja, for da kan du sette code på den. Skal vi ta unlock sikkert da først, eller? Ja. Sånn. Ja. Og så, sånn kjører jeg etter da. Nå må du sette deg da. Bort. Ja, så du må trykke sånn get in, eller... Har du nøkkelen i hånda di? Du har båten i hånda di da. Båtnøkkelen i hånda. Jeg har ikke noe båtnøkkel da, ja. Det har du fått når du kjøpte den. Her, rubber boat keys. Den har jeg i hånda nå. Ja. Nå må du åpne motoren Jeg har gjort da, unlock. med nøkkelen. Ja. Da må du Nei, trykke og sånn, start. unlock. Å ja. Nå kan jeg lokke med nøkkelen. Ja, da lukker Jeg du. tar bort nøkkelen, ta nøkkelen til hånda da, eller? Nei... For å kjøre. Det vet jeg ikke. Husker ikke. Du må unlocke den i hvert fall først. Ja, det har jeg gjort. Unlock chassis også, må jeg gjøre det. Ja. Nei, det er bare stå bare lokk på alt nå. Og så var det jo code. Der var det noe som stod unlock, robot lock, Jeg gjorde det. unlock. Ja. Ja, men få nøkkelen ned da. Jeg skal legge den på bakken. Nei. Da kan den Nei. bli borte under i vannet. Hands. Skal jeg ta den i hands da? Selvfølgelig. Så går du bort på motoren, plugger du den i. Det står ikke noe, det står bare reset code og lock. Det er det Ok. eneste som står. Vent da. Lock, unlock, lock, unlock. Unlock. F. Nå plugger jeg den i, tror jeg. Her står det get in. Ja. Nå står det get in. Ja. Så. Da sitter vi begge på som passasjerer da. Get in her. Nå har jeg satt meg Wow. foran. Der. Sånn. Da kan du få kjørt. Det er change seat gjorde jeg nå. Å, herre. Ja, det er litt sånn, altså, Klunky. get in. Ja. Det er som hvis du, det er trykket så, start engine hold. Og gir opp sikkert, hvordan var det E? E og Q. Ja. Gir opp på det. Går det Ja. an å se fra en annen vision enn det her, eller? Kanskje du trykker V? Nei. Nei, du ser bare der. Ikke kjør for nærme land med da. den her, eller? Y. Du tenkte på å holde inn i shift for å speede opp ekstra? Vi kjører jævlig langt da, forbi Submarine Base og hele dritten. Ja, kjør litt uti der da. Der er det base. Nede i sjøen, ser du det? Nei, ja. Er det base? Det er sånn. Ja. Ja, får du flashbacks av å kjøre båt på næra? Jeg hører ikke hva du sier, det var opp på noe så jævlig. Får du flashbacks av å kjøre på næra? Ja, men jeg har litt rakkere båt enn dette her. Ja. 250 hester stotakt, det. Jeg hadde vært fremme her. Det må være base. Ser du jævlig rundt og... Ja, det er det. Ja. Fet base. Jævlig fet med båt, sikkert. Ja.
De har jo båt som vi kan stjele sikkert. Ja, hvis altså, vinduen begynner å åpne seg der nå. Oi, de har en bil der. En sånn svart bil. Tanks. Det er et stykke opp dit, ja. Det er veldig lite av hva du sier. Det bråker veldig, veldig. Ja, det er et stykke. Ja. Hvis du holder inn i shift, går det fortere da? Hvis det var for noe? Hvis du holder inn i shift. Ja, det er det. Da gir den litt mer gass. Det gjør det, ja. Hey. Det er særlig target eller her da. Midt på dagen. Det har vært kult gjort der om natta, liksom. Ja. Sjekker du på kartet, skal vi kjøre imellom her nå, ikke sant? Ja. Så kjører vi forbi Submarine Base. Det er folk der som kan få blast. Der er den der. Og det er litt avstand, ja. Ja, gjør det. Vi kan fort bli skyteskive. Jeg skal egentlig krysse over her først. Jeg ikke med båt. Det går sikkert det. Ja, det vil jeg tro. Jeg driver med det nå. Jeg ser det. Det som jeg skulle ønske var at det ikke kan sitte og sikte mens vi kjørte. Du kan ikke reise deg opp du liksom, og stå i båten og skyte. Da tror jeg liksom jeg detter av. Ja, prøv da. Prøv å stoppe båten da. Da datt jeg av, ja. Vent litt da. Dette er skummelt da. Ikke? Stublar... Ja, revers. Ja. Sitter du der så jævla fet, vet du. Vent litt da. Hvis jeg setter meg her nå på huk, og så tar jeg opp... Ja, da kan jeg skyte inn, ja. Bare stoppe motoren og så ligge på båten sånn ute i vannet på natta og skyte. Ja, med sporlys. Nå glir det, tror jeg. Skal innover der, vi. Ok, greit. Jævla artig, ass. Jævla rått. Skal vi se. Ja, nå kjører vi inn der, ja. Da skal vi gjennom kanalen der, og så... Ja. Du har på GPS? Ja.
Bare gå mot Kelmen Key, det er vel den du har satt opp. Det er vel smalt innover her da, er det ikke? Jo, men det er ikke... Hvis det er brue som sitter og camper brua fra Fresh Ponsa er der nå, så kan de beslutte oss. Det er sant. Kjent å dette i vannet med alt dette her. Ja. Prøv å kjøre litt mer midt utpå der, da. Ikke kjør så nærme landet til høyre her. Hold deg litt lenger midt ute her. Det er for nærme land. Gamle trakter. Her oppe i det. Det er jo i stad. Huset er oppe der. Ja. Der er jo sykehuset. På andre siden. Ja. Kommer vi under brua, ja. Det er flere spillere om dagen. Jeg får håpe vi kommer på brua. Ja, pass på at du ikke kjører på land, da. Ja, ja. Hold deg litt mer midt ute der. Så bare vi kan kjøre under brua. Jeg trodde jeg hadde kjørt båt før, vet du. Åh. Lag. Sa litt tidlig. Sladde meg båt. Snart framme. Airdroppen har skiftet location. Er det borte? Ja. Tenk å lage base i den der murbrua der, at du blokker inn inngangen på begge sider. Oppe i bunkeren der. Ja. Mappen, jeg må se litt på mappen. Vi er her nå, ja. Vi er opp til høyre der. Ja. Finne en lur må plass å gå i land. Da. Ja. Kunne egentlig gå til land her liksom. Kjører Ja. man bare nærmest, kan de høre oss og ta båten. Jeg skriver parker, jeg. Mm? Jeg skriver parker. Pluss parker. Vi kan parkere her. Inn til venstre. Venstre. Her nå? Ja, inn der.
Pass på litt da, så du ikke havner opp på land. Gå og låse da. Ja, nå har jeg ikke nøkkelen. Jo, Hvordan får jeg det, da? du må ta nøkkelen i hendene. Nei, nøkkelen i hendene. Jeg vet det, men jeg satte den i motoren. Jeg har den ikke Nei. i hendene lenger nå. Du har den på Ja, kropp. nå har jeg den i hendene. Lokk. Ja. Lokk. Lokk. Chassis unlock, lock. Nå står det unlock overalt. Ja. Og chassisene. Det er den du må lokke da. Ja, jeg har tatt Du alt. ser jo ikke mot motoren nå, du må gå helt inn mot motoren. Ja, men jeg lokka den nå, Vegard. Ok, greit. Da Og så er det jo kode også. Ja, da er vi klare. Skal vi marke den? Har du ikke marka den, da? Sånn, da marker jeg Oi, du, gun cleaning kit må jeg ha. den. Fitt i oderen. Ah. Den er jo... Er den worn bare? Den er jo damaged. Oi, såpass ja. Den står på halvt liv, står det. Såpass ja. Ja, den overlever denne operasjonen her.